spiller nummer 1! Og spiller nummer 2! Ok, nå skal vi ha det pause! 5-5 i Huset. Kom da. 13-9 for Brasil. 21-14 ble det i første sett. Nå er det 1-0 til Norge i andre sett. Ja! Kom igjen! Det er 7-3 til Norge. Ja! 13-9 til Norge. Fortsatt i andre sett. Må gamle linjespill. Ja da! 14-9 til Norge. Ja, det er 16-12 til Norge. 17-14 til Norge. Settpoeng. 20-15 til Norge. Close. Settball nummer 2. Tredje sett. 1-1. linja. 2-1! 4-3 til Norge. 4-4. Det går bra. Hold seg der så, gutter. Så er vi da. Så slipper jeg å gå i bursdag i morgen. 6-6. Og 10-7 til Norge. Kom igjen! Linja, linja! Fortsett! Ja. 13-10 til Norge. Ja! Det er matchball! Samme faen! Okay, Kommer den i bakken og spinn. Helt siden Tsjekkia. Den har avgitt 4 sett i løpet av de 25 kampene. Og det har blitt verdensmester underveis. Og så taper de, så får de 50% flere sett-tap mot Harreia og Martin. Hæ? Det er godt. Det må kjennes, det må være en god følelse. Ja, det er en fantastisk følelse. Jeg sa at det begynte litt sånn, akkurat som første settet, så både jeg og Spinn hadde litt den modusen at det går ikke helt. Det var sånn, vi mistet litt poeng, og vi var ikke sure nok, eller vi var ikke nesten nok engasjert når vi mistet poeng. Gikk ut i pausen mellom første og andre sett, så sa jeg det at ok, dette går ikke, nå må vi bare brenne til, vi må tørre å satse, vi må være tøffe som F-er. Og det synes jeg vi klarte. Da gikk det litt opp til 6 igjen. Det var bare litt bra for meg. Det var god følelse det. I tillegg så tror jeg det trengte å bli litt vant med hans gode karakter. Det er liksom sånn, det er ikke hver dag på trening eller i kamp vi møter alle sammen. Han er en stor karakter.
Sånn er det. Du må liksom bli vant med hva som funker og hva som ikke funker mot ham. Altså, jeg gjør spinn i andre settet der. Sånn, det begynner, i første sett så blir han tatt en del ganger da. Og så snakker vi litt sammen og blir enige om at den jobben han skal gjøre, det er liksom å ta mottak, så kan han komme til pokkers ut til siden, sånn at han skaper den vinkelen inn på banen. Når han gjorde den jobben, så sleit han så sykt med å ta han. Og det var bare gjennomført helt sykt bra side-up til denne spinn.